Hei folkens, god torsdag kveld og velkommen til litt sånn ostesmaking på nettet i disse koronatider, så er det stort sett det eneste som nytter, selv om man har begynt å lette litt opp, så får vi se om vi kommer oss i gang igjen med det real thing, men jeg tror det at jeg kommer til å holde på litt her, for da rekker litt flere folk ut i verden. Ja, verden må noe så, men inn i Norge. Så det, så ja, her sitter jeg nå da. Hatt noen fantastiske dager i Oslo med nydelig sommervær og ja, i det hele tatt. I dag har det vært litt mer sånn blandet, det regnet eller styrt regnet midt på dagen, og så har det vært sol i ettermiddagen og godt og varmt, og nå har det begynt å dra seg litt til, så vi er nok ikke helt ferdig med nedgang og slik som sånn. Men alle bønder gleder seg, tenker jeg. Så, i dag skal vi smake på rødkittoster, norske. Så jeg har fire oster som jeg tenkte vi skulle smake på. Kan du få se de sånn. Her, her har vi Stavanger Ysteri, Konrad. Så har vi Munkeby, fra Munkeby Maria Kloster i Levanger. Og så har vi Rokkål. Rokkål? Heter det det? Rokkål? Et eller annet? Det, når jeg ser Rokkål, da tenker jeg på Rokkål, altså jeg er vestlærer. Skipper, sånn, så er det liksom sånn. Og det er jo ei klippe eller et eller annet sånn vanvittig langt ut i havet vest for Hebridene. Og det er jo dit alle banklige båter går, altså i retning dit går for å fiske. Så, men den heter kanskje Rokkål eller et eller annet liksom sånn. Og så her har vi fra Hemsedal og Himmelspanne, ja. Ja, Raudberg. Så disse to fremste her er av rå kumelk, disse to bakerste er av pasteurisert kumelk. Så får vi nå se om det er noen sånn forskjell på det. Det er jo ikke sikkert at det går an å smake, men jeg skal i alle fall klippe de opp her. Skal vi se, Konrad. Vi får det til da. Veldig godt pakket her da. Ødelegger hele osten her. Sånn. Okay. Slik. Så får vi ut. Det er rødkitt, vet du. Det er litt sånn kleimete skorpe det. Godt, jeg har en saks her. Klipp litt. Det her er jo det britene, jeg har sikkert sagt 100 ganger før, kaller stinkers, og med rette. Så, skal vi se. Orkladal her. De har jo to rødkittoster her. Altså, dette her er råkål, og så er det vel en som heter genalt, eller noe slikt. Jeg må jo bare innrømme det at jeg er ikke så godt inn i de ostene som en del andre, i og med at de pasteuriserer de, eller melka, og Osteperler handler om oster av råmelk. Det er sånn, Rødberg, nå er ikke sikkert at kamera greier å fokusere, men det som er det fine med Rødberg, som kommer emballert sånn fra se her, greier det sånn, fra ysteriet, nei, det er at her står det produksjonsdato. Det er jeg veldig, det har jeg sagt før, og det sier jeg igjen, det er jeg veldig glad i, for da vet jeg hvor gammel osten er, det kan gi meg et inntrykk av hva jeg kan forvente, hva best før dato og sånt, det er ikke så opptatt av det, for det kan jo på en måte være, men den her var jo helt annerledes, den var jo hvit. Det var tydeligvis mye melkesopp som har fått jobba lenge, så, men mye mjukere enn de
enn de andre. Det er liksom sånn, så skal jeg få se litt her. Endre litt sånn kamera her. Se her, ja! Så da er vi på samme oppsette. Konrad fra Stavanger Ysteri, Munkeby, Råkål, og Raudberg. Raudberg, ja. Sånn. Den har jeg ikke smakt før. Det må jeg bare innrømme. Så det er sånn, men jeg må være den første for alt. Så det, ja. Så, hva er det med disse ostene her? Det er rødkitt, og det rødkitt er jo en kultur som danner skorpe. I Norge bruker vi begrepet rødkitt, i Storbritannia, eller på engelsk så bruker de washed rind, altså vasket skorpe. Og det gjør de også på fransk, og med fare for at jeg gjør meg bort her, så heter det vel det truit lavé. Så hvis det var feil, så lavé er jeg farret. Så får den så vel, og som da er beskrivelse på hvordan disse ostene behandler. Det er jo det som skjer med rødkitt ostene. De blir vasket i saltvannsoppløsning, de blir kanskje vasket i saltvannsoppløsning med tilsatt brennevin, vin, urte, sider, eplebrennevin. Der er jo en i Storbritannia, er jo en ost som heter Stinking Bishop. Det er en rødkittost, ja, han blir stinker. Og det er jo ikke fordi, har ikke fått navnet fordi at den stinker, altså. Den har fått navnet fordi at den er vasket i en pære brandy. Og pæresorten heter Stinking Bishop. Så hvis ikke du visste at det er en pæresort som heter Stinking Bishop, så vet du noe. Mm. Så sånn er det. Så vidt jeg vet, så er tre av disse ordinært på en måte vasket i saltvannsoppløsning. Det står i alle fall ikke noe annet. Nei, det gjør ikke det. Så bortsett fra Konrad, den er vasket i saltvann, den også vil jeg tro, men iblanda stout øl, altså Lervik stout fra Lervik aksjebryggeri, heter det vel i gamle dag i hvert fall, men det heter kanskje bare Lervik i dag, som er da det bryggeriet som poppet opp når Ringnes la ned taubryggeri i sin tid til stor oppstandelse i Stavanger-området, eller i Rogaland, kanskje vi skal si det. Sånn er nå det. Jeg vet ikke helt hvor vi skal begynne. Kanskje vi kan begynne med Raudberg. Raudberg er en plass i Måløy, for øvrig. Så Raudberg. Sånn, veldig fin og mjuk. Synes det er flott. Ikke noe sånn utpreget sterk duft, synes jeg. Litt preget av ammoniak. Det kan jo være rett og slett fordi at den er fra 23. mars, den er 2,5 måneder gammel. Og så er ikke det, altså det er ikke noe eksepsjonelt. Alle oster vil over tid utvikle en viss grad av det, for det har med modning å gjøre. Og så vil mjuke oster gjøre det raskere enn for eksempel faste oster. Men hvis du er veldig sånn fokusert på ammoniak, eller veldig sensibel overfor det, så vil du kunne kjenne det på andre oster også. Liksom sånn, ikke. Så en av de første artiklene jeg skrev i, eller postene jeg skrev i Ostepeller, heter jo «Lukter du på brin?». Og er ganske godt besøkt, selv om det nå er 8-9 år siden jeg skrev den, så har den jevnlig klikk, og det er fordi at de utvikler det. Det er den samme på en måte kulturen som modner osten, det er bare at når den blir for moden, så går den over i ammoniak. Ikke noe sånn, det er bare at det mye hender seg, liksom sånn. Så det, så et snev av det. Men også litt sånn jord, og sopp her, skogsbunn, kanskje. Mm.
mild og fin. Kan kanskje gi det litt tid for å... Nå sånn, det skjer noe, eller sånn, ja. Det kan med en viss bitterhet her. Og den kommer nok fra skorpa, ikke fra osten, men fra skorpen. Og det er veldig typisk. Jeg har sikkert sagt det før, men jeg hadde jo en diskusjon med søster Noella på... på The Abbey of the Regina Laudis i Connecticut i USA for 3 år siden. Da vi diskuterte skorpe, og syntes jo jeg var helt forkastelig som skulle smake på skorpe, for at den er bare bitter, sier hun. Liksom sånn. Og det er jo på sett og vis, det her bekreftet jo at hun i en viss grad hadde rett, men slett ikke alltid. Altså, det, jeg er såpass frimodig at selv om damen er en spesialist på, ekspert på akkurat skorpe. Da forsket på det i mange år og tatt sin doktorgrad på det, så det skal du ha sikkert grep på det. Men nå er det jo litt med smak og sånn da, så den kan du kan si at den trumfer det meste. Liksom sånn. Så det var veldig, veldig fin. Overraskende bra. Tja, jeg vet for så vidt ikke hva jeg hadde forventet. Så overraskende var kanskje litt sånn feil da. Så, ja, men den her er kjøpt på meny. Jeg tror Himmelspanna har veldig god distribusjon, i hvert fall i meny, så den er til å få tak i. De sammen med Gangsta er vel kanskje de som har best eventuelt fjelldronning fra av den. Har også god distribusjon, sånn lokal osta, eller så kan det være litt mer sånn forskjellig. Så, men den synes jeg ser ofte. Så skal vi til Orkladal Ysteri, så liksom sånn, og her er det litt mer fjøs i dufta. Litt sånn dritt da, for å si det sånn. Det, ja, eller animalsk, for å si det på vinspråket, de er litt mer sånn kultivert enn vi ostefolk. Så jeg synes jo det er en fin duft der da. Veldig mild. Det første jeg tenker på er smør. Smørtona var veldig utpreget. Ja, ja. Ja. Veldig god. Men veldig mild. Kanskje i mildeste laget, men du skal på en måte ha hele... spektre. Her skjedde det en ulykke. Rett og slett. Skal vi se om vi får ostene tilbake her. Sånn. Der er vi. I hvert fall sånn noklunde. Jeg kan bare stille litt inn til den. Sånn. Tenker vi har det der. Så det går rett. Uff. Ja. Gestikulering, det er flott, men av og til så kan det være litt sånn problematisk. Så, ja. Så, ja, den var veldig mild, men som sagt, du kan jo ha et stort spekter av osta. Rødkittosta er det ikke alle som greier, det kan jeg godt forstå. Jeg synes det er forferdelig spennende familie, for det er så stor spennvidde i det, det er så mye forskjellig, og det synes jeg at er fascinerende, det må jeg si, for da er det liksom ikke alt sånn at du vet hva du får, og på mange andre oster, så liksom sånn, du ser osten og du ser hva det er, og da vet du på en måte hva det smaker av, hvordan og hva du kan forvente, men rødkittostene er så forskjellige, og det er så, som sagt, så stor spennvidde i de, at det synes det er veldig fascinerende, og den mest stinkende er jo belgiske erv, og så derifra kommer jo også limburger, som jeg tror ikke jeg er så på en måte vanlig nå. Den blir i hvert fall ikke produsert i Limburg, der området hvor den kommer fra. Det er akkurat sånn Belgien, Nederland, Tyskland. Sånn
området der. Den blir produsert i Tyskland, og jeg tror ikke at den på en måte så inn som den var i gamle dager, men da var den veldig på en måte veldig sånn opulent, da, så det heter. Så ja, skal vi kanskje da ta Munkeby her. Det som med Munkeby, den veldig fast. Den vesentlig fastere enn jeg husker den har vært tidligere. Og jeg vet ikke hvorfor det. Ja. Mild. Veldig mild. Smør igjen. Og så har den en eller annen smak, positivt, men som nesten sånn kamferdropsaktig. Jeg greier ikke helt å definere det. Bakker der. Ja. Den Munkeby er jo i utgangspunktet med alle de på en måte forskjeller og sånn som så er jo den opprinnelig fra arbeidersito. Altså Sistensienser. Det er jo hovedkvarter, altså i Burgund, sør for Dijon, og nord i Burgund så ligger jo det klosteret. Og de lager da en ost som av og til er tilgjengelig i Norge, som heter arbeidersito, eller sito. Som er en rødkittost. Ja, kanskje litt sånn på en måte litt revolusjon i revolusjonfamilien. Det er jo for så vidt likhet og forskjeller på revolusjon. Skorpa er annerledes, størrelsen er annerledes, eller tykkelsen. Revolusjonen er større og tynnere og liksom sånn, men mildheten er kanskje lik, da. Så det er det. Men jeg vet ikke helt hvorfor den er så fast. Kunne den godt vært litt mjukere? Det tror jeg at den var før. Men disse munkene som startet opp Munkeby Maria Kloster i Levanger, de tok jo med seg oppskriften. De hadde laget ost på arbeidet sitt og lenger i. Så de tog med seg oppskriften og lagde den samme osten i Norge. Og så blir jo ikke det samme, da, for det at en ting er i Burgund, og den andre ting er i Levanger. Det er forskjellig melk, det er forskjellig kultur. I det hele tatt så er jo ting litt sånn forskjellig, og ost er jo mye biologi, så på Munkeby er det Munkeby, og på arbeidersito er det arbeides, eller er det sito. Så det er på sett og vis to like oster, men som er forskjellige, fordi de er preget av sin opprindelse, eller sitt lokalmiljø der de blir laget. Sånn er det med ost. Greit ikke å lage to like oster på to forskjellige ysteri. Det tror jeg ikke. Da skal de være veldig behandlet, for å si det sånn. Så det er sånn. Og tar ikke helt feil, så blir melka på arbeidet sitt og termisert, mens den er råmelk, så vidt jeg vet, på Munkeby. Det står jo her. Ingredienser, upasteurisert melk, ja. Jeg foretrekker råmelk. Nettopp på grunn av dine termiseringer, for den termiserte ost er også upasteurisert ost. Så det er det. Litt om disse skorpene her, altså rødkitt. B-linens heter den, brevibakterium linens heter den bakterien, og når det er rødkitt så er den dominant. Altså, kittmodning er jo en cocktail av forskjellige. Og så viser vel da ny forskning at osta, altså kittmodna osta med oransje, rosa, rødlig skorpe, og som stinker så godt som noen, og så har de gjort undersøkelse på skorpa, hva er det slags kulturer som er det, og så er det altså ikke rødkitt bakterie i det hele tatt, har de funnet ut på enkelte. Så ja, da er det kanskje bedre å definere ostene om til vaska skorper, da. Eller vaska osta og ikke til rødkitt, for altså, det kan altså være en rødkittost uten
tradisjonelle rødkittbakterien. Så liksom sånn. Så det kan jo være noe å ha med seg det da. Her skal vi dra oss til Stavanger, til Lise og Konrad. Det er en av mine favoritter, det her på norske rødkitt. Ja, fin duft. Det er noe sånn, det er noe sånn. Ja, et snev av bitterhet i den her også. Det spiste skorpa, så det er vel det jeg skal ta skjeden borte. Kameraet mitt jobber litt her med å fokusere. Det tror jeg er bra. Ja. Jo, det at den er vasket er at øl gir den jo et helt, annet preg. Og det kan man jo på en måte like eller ikke like. Jeg synes det er en fantastisk flott ost. Så på samme måte, epoas, fransk epoas, kom fra Burgund, blir jo vasket i saltvannsoppløsning, og Mar de Bourgogne, altså dette brennevinet, til grappa brennevinet. Ja, sånn, kameraet mitt jobber litt her. Som på en måte gir en litt annen steng til osten, og den samme funksjonen har på en måte ølet, så det... den blir litt mer sånn markant i smaken, men jeg synes det er en fantastisk flott ost. De har jo en mildere variant som bare blir vasket i saltvannsoppløsning som heter Pan, Stavanger Ysteri og sånn. Så i den grad du kanskje synes at øl, stout øl blir litt voldsomt, så kan du jo prøve den. Og på samme måte hvis du vil ha noe sterkere så har du jo sannsynligvis, det vet jeg jo ikke, for jeg har ikke smakt den så vidt jeg vet. Jeg har smakt en rødkittost fra Orkedal før, og den var fantastisk god. Men jeg vet ikke hvilken det var, om det var råkål, eller om det var skjenald, tror jeg heter det. Ja. Så, men den her er i hvert fall veldig mild og fin. Og så, det bringer meg jo på en måte inn på hva drikker man. Det er jo naturlig å drikke øl til Konrad. Det her er jo klosterosta tradisjonelt. De brygger jo også øl, så trappistøl. Jeg er ikke så glad i det selv. Jeg er ikke noen øldrikker, jeg mener med det. Men øl passer jo veldig bra til disse ostene her. Men det gjør også vin, og da er det rødvin. Og da kan vi for eksempel se på Munkeby og opprinnelsen til Munkeby, som er arbeidesitt, og som ligger i det nordlige Burgundskjefret, Chambertin, for eksempel. Og der er jo historie, der er en produsent, et annet ysteri som heter Gaugry, som ligger i samme område, litt sør for Dijon, og han, Gaugry, som jeg ikke helt vet om lever enda, men det kan jo hende han gjør, han kom over til Burgund fra Berry-provinsen i Loire, og begynte som såkalt latier. Han samlet en melk fra bøndene, det var faktisk noen av de også, melkbønder altså, i området, og solgte det videre til butikker, restauranter og alle mulige sånne ting, og det endte etter hvert opp med at han begynte å yste. Og da yste han en rødkittost, det her er jo Epoisland, så det er rødkitt, det er tradisjon for det, det er også en klosterost fra gammelt av, selv om de lokale tok over etter hvert. Og denne osten, den tok han med seg til vinbøndene, og det her er jo tilbake på 50-tallet, kanskje tidlig 60-tallet, så Burgund var på en måte ikke
den vinen i dag. Jeg tviler på om at bønder drar opp hva flaske som helst i kjelleren bare for å sette seg ned og spise en ost. Men det gjorde de da. Og det her synes de da var så godt og passet så fint sammen at han døpte den osten sin for Lamy du Chambertin. Altså Chambertin-vennen. Og den osten eksisterer den dag i dag. Så det er en liten sånn ost, litt sånn sylinderaktig, såpass høy, tenker jeg. Og så rund. Ja, sånn, ja, sånn, ja. Kom innpakket, og av og til i Norge. Så nå lager de også Epoas og Sumatra og litt sånn forskjellige, som er de andre ostene da. Men fantastisk ost det med, hvis du vil ha en utenlandsk variant, bare for å variere. Så det er noe det. Så øl kan du godt drikke til, rødvin kan du drikke til, det går fint, og te kan du drikke til, og vann, og alt som er litt avhengig av hva du føler for, og hva anledningen er. Så det er det. Så kunne vi selvsagt fortalt litt om historien, hvordan kom rødkitten til. Men det tenker jeg at det skal vi ha en annen, litt sånn forskjellige historier, men om den ene er mer rett enn den andre, det vet jeg. Men jeg tenker det at vi ser at det holder. Raudberg fra Himmelspanne, Munkeby fra Munkeby Maria Kloster, Råkål fra Orkladal Ysteri og Konrad fra Stavanger Ysteri. Fantastisk flott osta. Nå er det torsdag, og i morgen er det fredag, og det er helg, og gå ut og kjøp litt norsk ost. Gjør det. Vask hendene og hold avstand. Ikke det? Men det er lov å gå ut og kjøpe seg litt god ost til helga. Så sann er det. Takk for i dag.